alle sammen, og velkommen til min nye YouTube-video. Og i denne videoen så skal vi på hyttetur. Er du gira? Nei. Nei, ikke det hele tatt. Allikevel har du gått over til fotosømmen, så har du ikke gira på hyttetur engang. Det er litt teit. I am vlogging! Yeah! Det er dritfint. Ikke sant det, Jostein? Ikke sant det er fint her, David? Det er veldig. Helt nydelig. Nå er vi inne på Kiwi. Fordi noen skal ha seg litt mat. Nå har vi endelig kommet frem. Og bare sjekk den bygningen der. Nå er vi endelig inne på hytta. Og det er skikkelig fint her. Jeg bodde... Masse senger som Arne Sammen skal sove i. Hei, David! Hei, Sammen. Også senger her. Toalett og dusj. Og kjøkken og trapp opp. Så ser vi ned her fra rommet vårt. Ned på Charlotte og Aurora. Ned på Charlotte og Aurora. Hei, hei! Og så er dette rommet vårt veldig fint. Hva tenker vi? Her er det pizzalaging. Nå skal vi ut og ta bilder. I mørket! Yeah! Jeg har bilder! Lys! Og så går det mot kamera. Kom her, nå har vi nettopp stått opp. Oi, hvor er du? Nå skal vi spise frokost. Ja, vi er lysvåkne. Jeg ser til sånn. Nå venter vi på frokost. Nå har vi nettopp spist frokost og sett litt på TV-en. Nå skal vi gå inn til stua og kjøkkenet, som får dere sett det. Veldig fint her. TV-greier. Og kjøkken her. Så det er veldig fint. Og så spiste vi middag og frokost her. Nå skal vi dessverre dra fra hytta. Og det er litt kjipt, fordi jeg koser meg veldig godt. Er dere klare på båttur? Ja! Ok, det blir skikkelig rart.